Jeg heter Frode Hohn og er IT-ansvarlig på Kjæralin AS. Kjæralin er en leverandør innenfor malingsbransjen som leverer førsteklasses produkter til å bevare og fornye huset. Vi bruker kun de beste råvarer og høy fokus på å videreutvikle oss og ligge i forkant. Vi har ca. 230 forhandlere i hele Norge. Vi har kontor og lager i Ski. Det er 7 som jobber i administrasjonen. Vi har 5 selgere som reiser rundt i hele landet og besøker våre forhandlere. Og det er 4 personer som jobber på logistikk. Våre primære oppgaver er å distribuere varer til våre forhandlere og salg og markedsføring. Vi startet med å bruke SharePoint drifta på vårt serverrom lokalt hos oss. Da SharePoint har mye bra funksjonalitet som bidrar til å forbedre våre forretningsprosesser. Men vi fant fort ut at SharePoint-lisenser er dyre. I tillegg så brukte jeg mye av min tid på å drifte løsningen. Og jeg ønsker å bruke mest mulig tid på å forbedre forretningsprosesser og ikke på å drifte hardware. Med å kjøre SharePoint i nettskyen så har jeg opplevd at vi får en sikker drift. Og viktig for Kjæralin er at løsningen fungerer overalt. Vi har selgere som reiser rundt i hele Norge, og det er viktig at løsningen er den samme uansett hvor man befinner seg. Vi bruker Visma Global som økonomisystem, men det er kun økonomisjefen som bruker dette systemet. Alle andre ansatte bruker en portal som er basert på SharePoint Online, som henter data fra økonomisystemet. I tillegg bruker vi SharePoint til dokumentstyring, kvalitetssikring og som salgsstøtte og kundebehandlingsverktøy. I Microsoft Azure har vi webapplikasjoner som kjører logistikk, internettbutikk og forhandlerportal. Disse tjenestene snakker sammen med SharePoint, slik at brukerne opplever dette som ett system og ikke flere. Min arbeidshverdag dreier seg mye mer om forretningsprosessene enn å bruke tid på serverrommet. Kundebehandlingen er satt i system og blitt bedre. Vi har større kontroll og kvalitet på alt fra bestillinger, leveranser og oppfølging av kundene våre. Våre forretningsprosesser har blitt moderne, mer effektive og mer smidige etter å ha tatt i bruk nettskyen.